Yes, hallo alle sammen. Vi følger opp gourmetgull, vi. Allround med gourmetgull. Den her. Smørsalt og kylling. Det første var også bra, så jeg tenkte at det er litt gøy å fortsette å se om de videre er gode. Vi åpner den. Og jeg må si at jeg har aldri prøvd potetgull før med smørsalt og kylling. Den kombinasjonen, den er ny, så liten dommel opp da, for kreativitet. Det kan vi begynne med. Lukter på den. Altså, lukter mer... Nesten litt sånn frityr med, ikke frityr med olivenolje, egentlig mer enn smør, men det er smak som tels. Ok, jeg må innrømme at jeg har aldri hørt om smørsalt, men når du skal smake smør, så kjenner jeg vel ikke det, men jeg antar at dette er jo da, her står det potetmuskaget, solsikke og avokadoolje. Avokadoolje, det er veldig bra. Der var den olje lukta fra. Så er det da hydrolysert protein fra norsk kylling og kalkun. Så det er sånn, salt er der, ja. Så det er nok heller bare type sånn ekstra fin salt, ja, som de bruker så sykt der i medier av. Men det er, ikke, det er ikke noe smørsmak i det, det vil jeg ikke si. Ja. Noen... Kylling og kalkun er i seg selv ganske flate smaker, så det er ikke så lett å kjenne. Dette er egentlig, for meg, så er det en god salt potetgull, og ikke tenkt på noe mer enn det. Og noe kylling eller sånt, jeg får ikke det helt i vibben også. Det er kanskje smakstrykken er litt ut av... Nei, det er litt annerledes salt potetgull, kan jeg strekke meg til å si. Veldig god saltsmak, når jeg har sagt. Det er det. Så jeg synes absolutt den er veldig god. Vet du hva, jeg lander på 5 på den her, og jeg synes den er knallbra. Det er, jeg må sammenligne med Anders på direkte der ute, og det er her absolutt i toppen. Det får ikke 6'eren, det gjør den ikke. For det er ikke noe, det er her må jeg ha hele tiden. Men absolutt veldig høyt score også, så da gjenstår jeg med en type igjen, og den skal jeg nok få prøve snart. Så, ja. Har noen flere som har prøvd det, så skriv gjerne i kommentarfeltet hva dere synes om disse her. Ha det godt.